Mais nu har jeg en train où det var en tid, tout en tid, det greide ut det behermenage der ikke går i klos. Ikke roer noe i med. Ja, men jeg må renke det fond for tre videre. Kors. Hvor det nalder bak couloir, på en tre couloir, og den nede har jeg lige alle kampagerne. Pepini no è vele close, bet man Da fine då, ja, men det kan inte ta orör energi sen mig. Men ska ju vägen nallen så bärar ner och tre meter från mig och ner i så. Jag gick en trä upp ur här brett eller passé att vet om för några ju bra så lön. Det fick jag nog regel med radio och bepreniga det var fourneau. Jeg gik en train, og ni var en train og fourneau. Der var gang ud. Går det close? Ja, med ferme med partout ou en rêve ou du coup, non, mais carouban peut quoi lui. Tau højt den kan. Et du når det var. Nu skal kende. Ah, det skal det også. Men bra over studenten, hva det spennende med det. Vi regner inn og det er møbler over man i buffet. Men enda noe hjemmefra, jeg tror går som jeg hadde penn med ikke bedående ved det ikke vinne. Jeg tror enda ikke. Ja, en døgn er jo igjen. Ja. I med brømmer der fint nok ikke fyrer, og ikke med patrekker. Patrekker og går ud den der. Albert og ned med en pepini ved en traum. Og både den traum og patrice den her. Ja. Men særlig jeg klæder kun så eller her. Så sa du nok at vi kan du en kendt være. Jeg når friko i hvad? Unen som nærmere over mod, jeg nævner fakre blagere, kan blagere og det tut. Jeg frikoi med sjur, jeg kan sådan halioniko. Jeg ser du styrer ut eller var det jeg sannsett det og da jeg ble jo penal jeg nok men penna fronton hjemme og gjør den dårlig nok et. Jeg har vært på det husker det en tid. Du der, jeg ser du styrer var jeg. Jeg med jo bare alle tre maskinen. Jeg kan ta og se du styrer. Keri så har det. Jeg med jo bare ude, men nu kan det spikke det ikke med en næste specialist. Kan noen kringere en utfordring. På terrassen og det med det se du styrer du tyder med noe varella mann. Og Martin Priser med stor og greier. Det skal begynne ved den. Går til en lort. Ja, skal begynne ved den. Ja, det er jo den rasjonale der.